God morgen! God morgen! Jeg vet ikke hva som skjer med stemmen min innimellom, men den forsvinner. Guro kjører meg nå på jobb, for jeg skal jobbe fra 10 til 6 i dag. Og jeg har på følelsen av at det er en halv evighet siden jeg var på jobb sist. Selv om jeg var på jobb på mandagen. Men det har foregått så mye de tre siste dagene at jeg har på følelsen av at det liksom har gått en uke eller noe. Så jeg er sånn, bare sånn skikkelig sånn her, å jeg gleder meg til å jobbe, jeg gleder meg til å jobbe. Så jeg synes det skal bli veldig deilig å være på jobb i dag. Ja, ja, ja. Så Guro begynner ikke før 4, men hun skal jobbe til 8. Så mamma har vært så snill og sagt at hun skal komme og hente meg i dag. Så nå ser jeg frem til en dag på jobb. Jeg skal også ha sånn evalueringsmøte på jobb i dag, fordi jeg har jobbet der nå i 3 måneder. Så jeg merker at jeg er ganske spent på det. Ikke at jeg tror liksom at det er noe negativt, for jeg vet jo på en måte selv hvordan jeg har jobbet, men samtidig så skal det bli interessant å høre og snakke om på en måte forskjellige ting og sånne ting. Så ja, gleder meg til det, og er litt spent, for å være ærlig. Men vi snakkes når jeg er ferdig på jobb. Morgen, morgen. Jeg er hjemme. Jeg skal snart, ikke snart, egentlig. Det er 2 timer til, så skal jeg begynne å gjøre meg sånn til jobb. Nå skal jeg filme noen sticker hauls. Ja, hva annet skal jeg gjøre? Jeg tror ikke... Jeg hadde jo ordnet og styret litt med Facebook-siden vår, for jeg hadde lyst til å få inn Facebook-siden vår. Det hadde egentlig vært for bloggen. Og så tenkte jeg da at... Nei, vi må få inn YouTube-en der også, fordi at vi på en måte, vi satser jo like mye på YouTube som vi gjør på bloggen. Så da måtte jeg få inn den, så det gjorde jeg. Og så har jeg lagt ut 2 videoer på kanalen i dag. Altså i går for dere. Som er bloopers fra når vi filmet at vi prøvde oss som Ghost Hunters. Og en taste test. Ja. Så jeg har gjort ting, selv om jeg ikke har vært på kamera. Så nå skal jeg filme de stickerhålene, og så skal jeg gå i dusjen, og så får vi se om jeg rekker noe mer. Jeg skal i hvert fall, mens jeg filmer stickerhål, så skal jeg også lage meg litt mat, fordi det er tid for mat for Guro, så da må jeg gjøre det. Så let's go! Det blir en liten nudler til lunsj i dag. Er ikke det beste for meg, men det er lettvint og kjapt, så da ble det det. Spørsmål, folkens. Skal jeg spørre? Jo, som sagt, så la jeg ut en bloopers-video i dag, eller vi, fra når vi lagde den at vi prøvde oss som Ghost Hunters. Og det er jo på en måte en veldig annerledes video fra det jeg og Pia vanligvis lager, da. Vi lager gjerne ikke sånn skuespill-type videoer, men det jeg tenkte på, for vi fikk en kommentar på den Ghost Whisper... Ghost Whisper. Vi fikk en kommentar på Ghost Hunter-videoen om at vi gjerne kunne lage en del 2, og så tenkte jeg, ok, kanskje det er noe dere har lyst til å se mer av da. Så det spørsmålet, altså jeg linker både bloopers-videoen og Ghost Hunter-videoen under her, så kan dere jo se hvis ikke dere har sett den. Men det jeg lurer på er det her en type video dere ønsker å se mer av? En sånn litt sånn sketch-type, sånn liten sånn skuespill-snutt-type video? Er det noe dere har lyst til å se mer av, eller skal vi på en måte holde oss til det andre vi gjør? Så legg gjerne en kommentar og fortell oss hva dere syns om sånne videoer, og om dere kunne tenke dere å se flere, så skal vi jo se hva vi får til. Da sitter jeg her da, i bilen utenfor jobben. Det har begynt å snø. Igjen. Jeg var liksom sånn, jeg er klar for å være ferdig med snø igjen nå. Men Mother Nature er ikke enig med meg, gitt. Men, sånn kan skje. Neida, det kommer ikke mye snø da. Så, eller, akkurat nå kommer det mye snø, så det blir spennende å se når jeg er ferdig på jobb kl. 8, og hvor mye snø det egentlig har kommet. Så, jeg kommer forresten også til å linke Facebook-siden, eller Facebook-siden vår er jo linket under her. Så hvis dere har lyst, så kan dere gå inn og like den. Vi legger ut bilder og sånn der, vi legger ut, vi deler alt av videoer, eller vi skal begynne å dele videoer, og alle blogginnlegg og sånn blir delt gjennom der. Så da kan dere jo sjekke ut den hvis dere har lyst til det. Og så ses vi når jeg er ferdig på jobb.
Jeg kjøpte meg en cookie etter å ha satt fredagen. Guro er fortsatt på jobb. Jeg har bare sittet og sett på litt YouTube-videoer og sånne ting. Vet ikke om jeg skal gjøre noe mye, så veldig mye nå før Guro kommer hjem fra jobb om en times tid, for da skal vi filme litt videoer og sånne ting. Innkjøpsvideoen fra Charlottenberg kommer til mandagen. For vi får ikke tid til å redigere den før det. Men, så dere kan jo bare glede dere til det, for vi har noen utrolig stilige ting å vise dere. Guro har kommet hjem. Hun sitter og ser på noen YouTube-videoer. Og jeg skal sortere klistermerkene mine inn i den nye sortereren som vi kjøpte på TGR i går. Den kostet 70 kroner, og den er helt genial. Så den anbefaler jeg virkelig å kjøpe hvis man samler på klistermerker. Da-da! Da-da! Det ble kanskje litt kort vlogg i dag, men sånn skjer når det blir jobbelange dager. Lange jobbedager! Guro skal nå gå og legge seg. Hun skal opp veldig tidlig i morgen. Vi skal til Oslo! Ja! I dag, i går, nei. I morgen, i dag for dere blir det. Ja. Så vi vlogger selvfølgelig i morgen også, og så snakkes vi. Natta! Natta!